INON for mange av oss blir betraktet som et snikvern av områder i Norge. Det meste av skogen har drevet gjennom alle tider i Norge så lenge vi har hatt bosetting. Og naturen har benyttet til alle mulige næringsformål inntil nylig. Fordi om folk flest ikke er i stand til å se at skogen er gjennomhogget flere ganger, eller at krattskogen og beiteland gror igjen, betyr jo ikke at det er slik vår Herre skapte naturen. Da jeg var ung, så hjalp min far med å hogge skogen. Vi hogde trærne med det Erik Bye kalte for tigersvansen, og så kjørte vi den fram med hest. Det er vel en driftsform som ikke er gjennomførbart lenger i dag, tror jeg. Det gjorde faktisk ganske lite innhogg i naturen. Men la gå med at noen av en eller annen grunn ønsker å bevare naturen sånn som noen trodde den var, altså som en villmark. Når man gjør det, så må man ikke se bort fra demokratiske spillereglene. Arealenes historiske bruk, norsk lov, rettssikkerhet for eierne og tap for langsiktige miljøvennlige næringer som bygger sin eksistens på verdiskaping nettopp gjennom produksjon på arealene. At eksempel på skogbruket ikke drives på arealene særlig ofte skyldes jo skogens langsiktighet og driftsformen, og ikke alene plutselig er oppdaget nå. I Trøndelag, som tidligere nevnt i denne debatten, så er altså 65% av gammelskogen i de nærmeste 20-30 årene, den er i såkalte INON-områder. Og logisk nok, for disse områdene er den gjenværende del av gammelskogen. Og derfor så er det veibyggingen trengs nå. Og det har fått nei på utbygging av flere sånne veier. Disse råstoffene er med å danne grunnlaget for skogbruksnæringen i Trøndelag gjennom alle år. Om samfunnet av en eller annen grunn mener at denne gammelskogen ikke skal benyttes, vil det bety kraftig reduksjon av skognæringen, inkludert bioenergisatsingen. Det kan også være grunn til å understreke at om så skjer, så er det ikke bare skogeierne som rammes, om noen skulle tro det. De virkelig store tapene ligger lenger ut i verdikjeden og i hele samfunnet. Man kan vel også spørre hvorfor gamle veier, som nå begynner å gro igjen, fra og med sommeren 2008 er blitt inngrepsfri natur. Det er noe sånn at det tar 50, 60, 70 år før du kommer tilbake og hogger skogen igjen, og på den tiden så gror mye igjen. Det er flere løsninger på denne saken om viljen er til stede. Det er foreslått tidligere at skogsbil- og traktorveier skulle tas bort av definisjonen. Det ville gjort noe. Med slik definisjon, eller slik INON brukes i dag, så ville det vært en fordel om det ble tatt bort og erstattet av noe helt annet. Om det så skulle finnes verneverdige elementer i dette området, så får det heller bruke såkalte ordinære vernesaker og helst det frivillige vern.